Kom nå her, døtre små puser. Kom nå her. Å ja, Edgar. Jeg venter med en advokat, George Otkor. Du husker ham, ikke sant? Selvfølgelig, madame. Ingen kan da glemme ham. Nei, man ikke 80 år lenger, nei. God dag, sir. Madame venter dem, sir. Godt, Edgar. Blink igjen, sir. Bommer aldri. Kom an, Edgar. Siste mann opp trappen er et fjols. Kunne vi ikke bruke heisen denne gangen, sir? Det er fugleburet som slutter. Heiser er for oldinger. Kan jeg gi dem en hånd, sir? De har ikke tekst av ben også, da, herr Edgar. De får meg alltid til å le, sir. Hver gang. Hold, sikk fokken min, Edgar! Nei, jeg beklager så meg, sir. Vær så. Sir. Ja. Ikke panikk, Edgar! Hever mars! Jeg får fort for dem, Edgar! Kjære, vær så snill, sir.